La oss vise deg hvor enkelt det å bestille nytt abonnement I min bedrift. På forsiden klikker du på knappen «Nytt abonnement». Så velger du type abonnement. Det viktig å velge riktig fakturakonto, så kostnadene havner på riktig sted. Fyll ut navn og fødselsdato på personen det gjelder. Klikk på personen. Her har du muligheten til å fylle inn referanser. De ikke obligatoriske, men kan være nyttige. Du kan bestille nytt eller overføre et eksisterende telefonnummer. Skriv inn nummeret du ønsker å overføre. Det viktig å legge inn korrekt informasjon. Dersom man skal overta et abonnement fra et annet selskap, noterer du telefonnummeret til kontaktpersonen I det selskapet I dette feltet. Dette genererer en SMS som mottaker må bekrefte. Her kan du velge abonnementet med eller uten binding. Velger du binding, så sparer du 50 kroner per måned på dette abonnementet. Så gjenstår det bare å velge alternativet for SIM-kort og hvilke tilleggstjenester du vil ha. Når bestillingen gjort, får du en bekreftelse på skjermen, og ditt nye abonnement aktiveres I løpet av kort tid. Logg deg på min bedrift I dag, og prøv selv.